Der med maske, ja. Der er, det er fatten. Asja. Det er så jævla typisk enn det forbannet. Og så her blir det noe flekt i bordet, vet du nå. Ja, det er faen min bordet ditt. Ja, men det går an å oppføre seg litt grann, da. Det er faen kastet, hvis du må sæske. Den var tung. Ja, den er tung. Den var tung, jo. Den var så oppgjør. Ja. Ja, jeg fikk meg litt hjelp, vet du. Det var fint da, det var fint da. Nye pengepongen for den jævla tom. Ja, jeg hadde noe tida. Nei. Hva ser du på?